Hei, jeg heter Lise. Jeg er innlagt på psykoseavdelingen på S5 på psykiatrisk klinikk. Bli med inn, så skal jeg vise dere rundt i avdelingen. Nå har jeg vært innlagt her i 4 uker. Jeg ble innlagt mot min vilje, men nå synes jeg det er greit å være her, og jeg føler meg trygg. I gangen her sitter det alltid personalet både dag og natt. De passer på oss. Det er trygt for oss å vite at det alltid er noen der. Dørene her er låst, men jeg får gå ut sammen med personalet. Her inne er vaktrommet der sykepleieren er, og det her jeg får utdelt medisinene mine. Her er rommet mitt. Der må jeg være til faste tider for å hvile meg. Vi har eget rom og bad. De første dagene jeg kom var jeg skikkelig redd og urolig. Jeg følte at hodet mitt skulle sprenge og trodde at personalet avlyttet meg. Og det var jeg skikkelig sint på de for. Hei, hei! Da måtte jeg være på skjermingsrommet. Det satt personalet utenfor her hele tiden sammen med meg, og jeg fikk medisiner som gjorde meg mindre redd. Da gikk det litt bedre, og jeg fikk flytte tilbake igjen til mitt eget rom. Dette rommet brukes til beltelegging. Jeg tror ikke det brukes så ofte, bare når noen mister helt kontroll og vil skade seg selv, for eksempel. Men først prøver personalet å hjelpe på andre måter, har jeg sett. Jeg har aldri blitt beltelagt. Den første uken jeg var her, fikk jeg besøk av min mor. Da måtte vi være på dette besøksrommet, fordi jeg fikk ikke lov å gå ut av posten. Nå har jeg heldigvis mulighet til å gå ut alene, og da kan jeg få besøk av familien min på det andre besøksrommet. Jeg skal vise dere. Her er kjøkkenet. Det er de som jobber her som serverer oss maten, og så spiser vi her på spisestuen. Vi kan også spise på rommet hvis vi har lyst til å være alene. På lørdagskveldet lager personalet langbord og hjemmelaget pizza. Da spiser vi sammen, det synes jeg er koselig. Her i TV-stuen er det nesten alltid folk. Her ser vi på TV eller spiller kort og sjakk sammen. Jeg ikke er så mye, jeg liker helst å være litt alene. Her er terrassen, og her kan vi røyke. Før var det røykerom inne, men nå må vi røyke utenfor. Og det er personalet som følger oss ute. Vi kan også sitte og sole oss og slappe av her ute. Til slutt vil jeg vise dere aktivitetsavdelingen. Nå som jeg føler meg bedre og snart skal skrives ut, har jeg mulighet til å gjøre litt andre ting, som for eksempel å trene. Og her pleier jeg å løpe litt på tredemøll. Det er fint å bevege seg litt, og nå går jeg også mer ut på tur i Gamle Bergen og sånn. Jeg skal skrives ut til Kronstad DPS om 2 uker. I morgen får jeg besøk av familien min her, og neste uke skal jeg få komme hjem på permisjon og spise middag hos mamma. Det gleder jeg meg til.